Ja. Amerika har flutt sånne sendestov til Jerusalem. Til høvestad Israels. Hvis det ikke har forsteget en, så vil jeg gjøre det et newsflash. Israel enderstående. Ikke i 4 dager, men 4,5 åren så gjerne. Det var en flertalsmøyning innenfor ST, at Israel skulle få sitt land. Sitt land. Og nå har det vært her i 4 året, har det grivet ut alt mulig til Davids slott, og tar greva gommel fund, 3500 gommel enn ta fund under det var hjørne, som alt sammen prekvar til at Israel var, altså til jødene som øye Israel, til hatt det torra land, holdt atter til etle gamla tøy. Men leser du i Bibelen, så var det folk her som bor rundt om, og alt det gjør det for tre, det var jo filistaner. Og ta i romveierne i Aral Fjers kom inn her og brente Jerusalem, og brente tempelet, og jødene måtte flytja. Ta kattla og etla æren til æsni under romerske hersettingene, ta i Israel ikke var en sjálvstøver stater, du varst, land, så kattla og romveierne Israel for Palestina. Men til et håanarnavn, tog at det merker Filistaland. Israel pavendans mykje Filistaland. Det det altså ikke. Ja. Nå var det som jeg kom inn til spekelig, til å se at her i samband med det at USA flytt sånne sendestover til høvestad Israels, Jerusalem. Var det jødene vunnet Jerusalem atter i Skjeitruskgrunnen, og tar vunnet tempelfjallet. Tempelhaddene her bort. Og så det blivit pressa til at djeva atter, tar av djive Golan, tar av djive Gaza, som tar av vunnet og i krutje mot palestinensere lortnum, og øren arabara drumpen som lo på atter her, 6 tjau lo på atter her, Skjeitrusk, tar vunnet der atler så tar fløyta etter ui, og vunnet, her som det var en kruksfrontor, her tauget det. Og så det presset til at gjøre det atter. Man gjør ikke til atter som man vann, og i krutje her som man ble avlåpen. Hvert krutje her var jødene instigere eller byrja sjálfur. Her tar låp jo anakran sjálfur. Det var det ikke. Iran byrja nu å flytta sånne vapen inn i krigsherja Syria. Og Iran har sagt, altså, ikke bare under Ahmadinejad, men det har sagt, Øysten er sånn ayatollanon, hesten tollanon, ayatollah. Vi visste jo høtte. Death to Israel, death to America. Og så standa der alle her og uila vi svørun som svarster, devilrenter, lorstentar, at torra innaste dreimur at tøyna Israel og herra træt Amerika. Hadde satans pakk, alt som det og så har det etableret seg sin til Syria, fattar megnontja som hender. Senda nekra raketter, jeg vet ikke hva det var, 15 hva det var, inn til Israel. Alt ble skått nyer av Iron Dome, og hva til Israel tar senda skjeifer som ekv.
inn i Syria og bomba just her som iranerne og hava etablera seg. Tjejfyrsenegv. Og til en prinsipp der hava. Og det som tar seg inn, det var ikke skottet nye, nei, det gjør sitt gagn. Bomb! Vekk vi lorsten. Vekk vi lorsten. Takk og lov. Takk og lov. Og nå det at Israel omringet av slikon satans patje at halva vil til halva mør nok, som bare vil, ta heter jødene nekka så holdt rævligt, at det vil rente arabere lort enda patje. Ikke til at hver øyneste arabere så, men det vikgang da. Hamas harskalie, og det som gjør seg under Hamas. Her er Gaza, og så her var det et hegn her, det marsje til okkon. Og så samlas det her 2-3 tusen av sånne unge vittlo av styrljo overgangskroppen. Og vil jeg klippe hål av hegnet til Israel og komme inn, og hva vil jeg da gjøre? Hva vil jeg da folk gjøre? Hva er det gjørst hvis jeg slapp inn? Hva er det hent hvis du hadde klippet hål av hegnet her bort? Da hadde kommet inn. Og ST legger press og Israel til må syne atterhaldssemet, du må ikke gjøre noe. Takk og lov for Israel. Tar bare skjøta lortendene. Tar bare skjøta lortendene. Ikke bare i bøynene, men og i høtte. Drepa der bare. Og til noe som Israel alltid avværer. At komma det her til, som skottner. Og ikke helsetår. Og hatt ikke blått hist høyt eller evigangssemi av Israel, hatt en kruksstøva. Hatt det tar av futjende. Hatt det tar av den futjenden som fer etter fer sier til at vi vilja tøyne Israel. Og til det som tar røyna gjer og sender raketter dagliga inn til Israel. Inntil Israel bare simpelthen finnes nok, og så bare fer bare og bomber sin draudøy. Jeg sier jødene gauar fyrir at du ikke hava fullstendig sletta Gaza bare av korsen. Bare dripe høyla lort ut ikke datter. Jeg sier at det er devla pakk. At det er devla lortenda, reivrent, satans lortenda pakk. Alt som er der. Kan ikke skikkes av ordentlig? Og Israel altså et land, det er syne mørk her, og tars høvestaver Israel. Det kan du bare finne deg noe. Det kan du bare slikke opp. Om sommaren 94 tar vi i Vestur-Tysklandet. Og tar vi 4 måneder åren Vestur-Tyskland og Øst-Tyskland blev samøyna, Berlin-muren blev tidsi nyer, og så blev alle muren tidsi nyer. Her fører vi til Marsje, i midten Vest-Tyskland og Øst-Tyskland. Her var det murer, og så var det tårn, cirka 50 meter i midten, atter et tårn. Her stod 2 våpner hermenn, og helt vakt. Og så lengt fra muren, noen 20 meter eller et annet, var en strika. Og en mala strika. Og det var sagt av her at han som trakka i å, eller for i omstrikene, han ble skåten. Ikke skåten i bøyene, nei, dripen. Sånn det at det en kruksstøv av oss, du. Og ta det vars til at den ringaste futjen her, han vil drepa til og tøyne borgare, så gjør man sånn her. Hatt det som jødene skulle gjørst, da skulle male en strik, og her 20 meter her, han som nærmeste strikene, han var skåten i høtte. Jeg sier skåten i høtte, dripen. Så vet jeg det her. Og han som røyner gjør hålet av heggen her, tar det ikke mur, de tar av mur sommerstande, men det heter heggen. Han som røyner gjør nekka som helst, vet heggen her, han var skåten i høtte. Titt om det. Om det kommer 2000 her, så vet alle skåten i høtte. Så kunne du bare finne, han som gjør det, han gjør sjálvmord. Han vet at han vil skåten i høtte. Og gjør det så vil han skåten i høtte. Og i høtte. Bort i høtte. Takk og lov for Israel.
God valsigne Israel. God valsigne kvann jødiskan Herman som skjøyter Gaza-byggvar og i hatte som røyner gjøre hål og torra mur. Det skjøyter jeg akkurat til halta. Hadde tar ringast og fudgen der, som tar hadde hei Israel vist nekran vøygleg av nokre slag, så de kom inn og bare plundra. Vi vesterlendigar en negg for bleiter og vøyger. I 2015 så sa jeg feratna fer, ta jeg ser flattafalskene, ur Syria og Erastan börja å komme inn i Tyskland og Italia og kommer bara 200 araber lorstar her og plundra og brot og sette elda og fåre bara og visst det bara kan han ikke gjøre nekka luktust vid nøkron som helst så setter vi en her inn og i møtedamon og til kommer ikke til djevastvisen her djevastvisen her så vi til skottner alle samler. Så han kan skille i. Han er ikke pavens fantels i Vesterhøymen. Han ikke skille i. Og så det lort enda patje skåla inn i Vesterhøymen, inn i Bretland og Svørisk og alle stedene. Og det lort enda, det var enda helvetes patje ligger og sitter i bussen og hever søyre og gjennom glas og løyder etter han vekrare vesterlenskare ljøshardar gento og støyte til ansikt i Adamon og der var blindar og lagdar for løyve og hva gjerra vi tår ikke gjerra vi skulle funnet det av for å gjørsta og skått han i hadde og så det lort enda araberne i Sverige som litt og høp neiteka okkara vesterlandske koner. Vi skulle få det i dag for å gjørsta og drepe der atlar samlar. Så var nekka kilo i. Og til som ikke du har søtjese tingene, tid og hål og i høtte. At såmål. Sagt du. Først i 1500-tallet så kom skip til ferjar fra Torskalandet, fra Frankarøy og alt det her. Sjørenarskip. Det var særlig ringt i Sore, men alle stand i ferjen øysene. Tar kom inn, tar hadde bysser, og tar kom inn, og tar rand og bygder. Nei tåg og okkara kvinner. Tøyers nekver svartharde menn og sore. Tøy luja soringar fra. Tar blandar vi torskar. Hatt sannøyd. Men hva førgane var så frielskande til vi tar alltid verre. Tar hadde anga bysser, tar fatatjer og anker kanska, men tar vel for vojtjer. Men så du hatter en kruksstøva. Det kommer et herskip inn her. Hva atler det her? Det atler seg at plundre okkom. Ja, men ta du ikke mordar om du verger du skjuter attor. Ta skjuter du ikke i bøynen. Nei, ta skjuter du der i hjertet eller i høtte. Det bærer gjøtene som forstanda det her. Hvor forstanda gjøtene det her? Du tar jeg være forfilter i 2000 år og jakter nyer og dripner. Du tar jeg være heimleiser og et minnlotatel. Kan du fortelle der, Magni Arke, du en antisemitiske fælne du erst. Og lag med år. De fører nyer til Israel og fører vidja palestinensisko. Stjøtnene som hadde kattlet seg. Det var angant hoi funnest eit Palestina-land. Det var angant haft eit gjaldøyra. Det var angant haft eit palestinensist tungomal. Det var angant haft grøyar palestinensiskar grønser. Palestina er angant vært land. Det var angant haft søyna trygg
Ta jötarna kom här, ta var att en stor öjemörsk. Jerusalem var nyfattlig, allt var nyfattlig. Inte var här. Det var allt öjemörsk. Det var inte. Och jag minns inte nå att Israel blev ändestående och i 84. Och det var sådana gränser. Och det var alla uppe fer och tar av vunnit krutjene. Och vunnit sådana alla bara fer efter fer. Då skriver jag till jötar och till att faktiskt ta hit efter videon och och dokumentaren. Att jötar borde bara fullständigt givist vi att giva näka attor som där vinner krutje. Du tar kommer bli allopner attor in i framtiden. Allt som där vinner där borde då bara behålla fullkomligen och anka respekt ha för ST. Inte ni eja. Hata helvetes ST. Hata helvetes ST. Hata helvetes ST. Hata. Einast att det är kalldöma och förbanna Israel. Jag förbannar för ST. Allt som det är. Allt som det är. Giv sig en flöjflikvande lort för ST. Ikke en lort. Ta ju så ST fördömer Israel för att ha skått halvtrusje palestinensare som röjnar bröd in i Israel för att plundra och dräpa. Så borde jag själv bara sagt det. Ja, visa till teckon. Nöker av dig ner på en. Akara grönt så. Och röjna gärna det samma. Så får det så må vi för. Det var skottner jag hade. Skottner oj hade. Israel einasta land av jörene som lykkes nøkker som helst. Det tar det einaste som forstanda tingene, ratt. Og til som kalldøm Israel og halda vi Iran og palestinenserne, de drar forbanna pakker dit. Helvetes lort endar. Aksomål. Romarbrevet 13. Lät kvarja sal vara undergivna i frihinen hakro måttonon till valtonon. Ty att till range måttor utanför gode, tar måttor och i verese och fyrskipair av gode. Vad är ett vald? Ett vald att han myndelöjsen som innanför ett land som helter lov och ordan och i tog landen. Israel ett land. Palestina inte. Palestinensarna är arabiska nomader som gott kunde färra in i Syria, Saudiarabia, Egyptaland, tar kunde färra kvar tar vilja. Tar av finns Gaza, lät tar flytta alla till Gaza. Jötan har finns ett lutland strimmel av landet. Hur snägga palestinenser i Israel? 16% lutlandet. Och tar som här, tar som vilja vara här och frialir, tar släppa bygga här och släppa välja, släppa att arbeta här och leva gott. Tar leva gott i Israel och få fri. Men tar som är fortjänta av staten tar från en kul i hötte. Aina kul i hötte och tar öja där uppe på det. Och god var säkne kvantan israelska Herman som skjuter där. Han ger det rätta. Det som inte då så att det är skojt på i hötten. Det som inte då så att ta flätta för att komma här och plundra och ränna och nej tacka. Att ta inte skulle bli drippner. Det är skojt på.
Jeg finner meg på en dans, vi skal ut at det sitter under vesterlandsk fangsle og eta av okkar skattapengon. Ikke en gang. Ikke en gang. De som martare skulle drepast. De som nejtekka kvinner skulle drepast. Badnamisbrukare skulle drepast. Drepast. Det er det einaste retta. Det er det einaste retta. Det som så. Men stakkalla vattene frialig flyttafatt som kom her og renn undan krutje. Det skulle vi færa så vel vi så vi vil do vi akkara egnu. Men tar som står der søyru i egin av akkara vekrastu kvinnon. Tar skulle skjautast i høtte. Tar skulle skjautast i høtte. Og ikke gjærast noen gang. De skulle brennast og strøyast bare ut av havet. Ta ikke til. Vi tar angrespekt for dem. Det skulle du vise. Og da er det falsk som kommer inn i midten av dere ikke vil kjenne seg plass og makka ratt. Det skal makka ratt. Det skal makka ratt. De skulle kjenne sutt plass. Det er gjester her. Vers 2. Hvor som helst, og i tog stender med måtten, stender med fyrirskipan gods, og tar som stand i møte, skulle møtteka til sin kjolds heldøming. Nå er det så tog verre enn er videre under Danmark. Det burde det ikke være. Skulle vi nekkan rista tannfænan av akkur, så må vi gjøre det kollektivt. Men til vidt at det var for nekka som er klaksvurskrudje. Men stod her ved Byrsson, og det kom et dangst herbygg ved skip, Siglande norretter. Og jeg vet at det finnes på om at hendte nekka, så skulle det bruka våpnene. Det hadde vært egentlig borgerkrudje. Hadde blitt borgerkrudje. Og helst har det gjørst det. Da kom Siglande norr klaksvikar, helst har det skått i atter. Ikke i bøynene, men har det skått i for å drepa. Sånn er det her. En hermever som tjener under valden, måtten, stjøttenen i en lande. Hvis han fer på om å skjøta til å drepa, det gjør ikke han til mordere. Særlig tar det opprøster i landen. Tar det aufri i landen. Tar folk kommer våpna og gjøre motsatt tog som landet. Motsatt lau landsens og kommer vi våpnen og bergast mot landen. Ja, så hever landet skjoldt. Og et element som er herren, som det setter inn, velvåpna, og berger etter nyer til alt det være så. Det er alltid vært så. Og således er det i Israel. Tar det øyne som forstand å bruke det her. Og da jeg hører fra Israel at et land onkel kom her, pura svekker vi en knuive, og han ble skåten. Men hvordan ble han ble dripen? Og så er onkel som får ilt av tog. Ilt av tog er jo bliv da. Etter onkel som forstendet det, at det er det som han gjør. Folk som er mordere og atla drepa andre, de er oppe på det jeg vil dripe min sjálve. Og det er ikke mål å gjøre det. Det er bjarga løyve. Det er bjarga løyve. Og er det nekka som Bibelen lærer okkur til det her. Begge Nødja testamentet, begge gamla testamentet og Nødja, til det at mordarar og jeg oppe på det dodja. Vers 3. Du har stjøtnarar er ikke en rastla til gauenverskun, men til tømmen ytlo.
Gaza. Vill du ta øyvera rattur fyrir måttunum? Hvis du ikke vil reiast overvaldena, gjer det som godt, og du skal hava prysan av en sama. Vi du en gau borgare, og du skal hava prysan av måttunum. Du han tænare gods tær til gaua. Han tænare gods tær til gaua. Han heldur skil ordan landen. Men om du gjerri hatta som illt, verrattur, du en Gaza-bygve? Du en Gaza-bygve? Og vil klippa hål av israelska muren, hegni her, og sette eld og plundra og komme inn og drepa. Verrattur. Kvoi? Ty han ber ikkje svøre til åndsjes, kvør, måtteren, ber ikkje svøre til åndsjes. Svøre, kvoi ber han svøre? För att dräpa uppröstrar övergångskroppar som standa valden under möte Israel är ett land. Vi synner grönson och synner stjöten och synner huvudstad som heter Jerusalem. Och där har vi en väldigan fortsättare som heter Netanyahu. Valsignaver vill han. Han ber ikke svøre til åndsjes, til at han tænare gods og en hevnare, at udina vrøye på han og gjer illt. God valsigne Israel, god valsigne kvann jødeskan Herman som skjøyter, kvann opprøstrar seg, som røyner at gjer Israel moin. Valsigna ver Israel tar dei bamba sunnar aleiparar. Må alla tar raketter räcka väl. Må allar patroner tja jødskun hermannen räkas ut marsk så bort du jødde. Og Jesu navne. Og I skøyt jeg kvannet halta. Til gara helvetes pakk. Amen. Om jødanners høtto. Altså, vi trøytter av sånne rakettene som kommer alla stand fra, og dagliga, og at vi finner okkur iver høver og i sånn tid skulle respektera okkur og gjeva okkur fri. Vi sier, vet ikon at her som en rakett kommer en rakett ur Teheran, så vil Teheran javna vi hjørna alt som det fullständiga vi en atombomb. Och kom så en rakett ur Teheran och ta hände dagen efter. Så jag bara sagt, jag tar på själv runt det. Till tar visst du kan få hända, tar gjort det, tar på själv runt det. God var signe Israel, tar det ögnaste som luggast, nökron som helst. Du måste vara bojnäror, vet du när futsen där. Annars är du dripen. Og leipet futsin og som har sagt at han vil torstøyna til her, og han prøver på det, og du torstøyner hånden, så du ikke en misbrødare. Kjemmer en krukkskip siklande inn, apropos sjørenarskip, vi sier det. Lengt lunge, så fikk vi nekra kanoner her av Skansan i havn. Forstell at det kom et franskt sjørenarskip, og tar byrja av skjauta, men så sikta av der her vi trimon kanonen, og så rakti ein, og skipet sakk. Hei, det var nekka gale ut hoi. Det ikke nekka gale ut hoi i vrøvor. At det skulle du forstanda. At det forstanda det slett ikke. I trøster av høyre alt det der vesterländska vinstrahandla pisser fra folk i det. Jeg har et år fra det kun. Min mening er han tider og satans pakk. Alt det tøyende folk i kringvarpen. Koldummer og skjell. Evan seg fetta gjer. Og heldig vi palestinensar. Heldig vi reppolar. Det er noen helvedes lort enda pakker hva det er. Djevelsens armar, alt som det er. Angar respekt for det, Gunn.
Det som at Gaza patcher er ikke en motmælsgånga. Til kallar, jeg har i tøynda folk kallar det en motmælsgånga, at motmælsfolk kallar evigangskroppar. Evigangskroppar. Som ikke bare i øynda, men som i vikovois provokera. Og hvers dreimer, det vet jeg vi vet at det torra dreimer, torra mission er at I like Israel. Det er det som alle disse futjendan til Israel drømmer om, til torra all dreimer. Tudger Israel pura point av visadammen og et harst ansikt. Vi er ikke av vika. Vi er avhverad ikke noe men kommande så ivertalsrikene, så blir det skatten i høttet. Det kalldømme er slett ikke. Jeg kalldømme til risa meg. Jeg kaster meg om man iver henne høtt. Skoit bort asen. Og ST, skoit bort asen, alt som det er. Og ikke fantels jo i. Det eneste som nekka skiler i, til Trump og Netanyahu. Takk god for Trump. Og takk god for Netanyahu. Fyrst i 1950 ta var en frialig motmælesgånga av Reia Torgen i Kina. Og det ikke Reia Torgen. Det var bare folk som ville hava reform, altså som ville hava nekra lover brottar, og det visste bare sånne avnøgt til sautu her, og hva gjør kinesiske herren, han setter herren inn, kinesiske stjætten, her kommer onkur tanks, og folk blir bare plakka i nyer her som det sautu. Det er ikke rett. Det er, hatt var en motmælsgånga, men byrja av teg at kasta eld og plundra og knusa og leggja handlar og blekka støynar inn i stjøtnarbygningar og sånt. Så, derfor, her er en grønnsas her du. Ta kjem til denne vaskvært sett herren inn og plakka ta patchen nyer. Det er sagt fullstendig rett. Jeg var sagt hva det var, eller ikke sjøy hva det vil du. Så er det en motmælsgånga og en motmælsgånga. Men først å bruke vapen, først å blekka eld og støynar og blekka etterfalt, tenk om for støynar i høyt i dodja. Ja, så er det en krukstøva. Og ta brøyds det. Sjått det borgar krutsk til en annen støva. Ta setter man herren inn og bare plakkar høyla lort nyer. Alt som det er. Man sier varskvært, vi blir 2 minutter, teg av dukken som vilja renne nu, annars blir alt skåttet. Høyla lort. Og det er det som Israel burde lært gjørst. Sagt vi en hattelar varskvært, vi er trøyt rett dukken. Tid næste kjent hekken her, og vi vil ikke suttje ein støyn komme iver om et hekken her, eller ein eldkule og nokkens leie. Vi gjør at det går 5 minutter og slipper at det går vekk, og gjør det ikke til, så vil det alt skåten. Heila lorste, og så tar jeg 3000 folk, whatever. Og tar man her drivet alt, bare sett eld av det. Simpelthen sett eld av det. Sett eld av det! Til grå og skrekk, tjokk hverjun tøy, lort enda dævlet som skulle få ny på kjørsta. Og sier så ST nekka som helst, så bare prøv til på det samme, og det var så må vi fer. Kvart mordla minne. Jeg synes rittlermorgon, jeg synes vittlermorgon. Jeg skal bare finne at du er pille av. Jeg er bare pille av. Så at det kunne bare finne at at Israel er til, og hva er man jødene skulle gjørst, da skulle du øyre mest simpelthen fyllt vi ødlån araberen som tar tar som er moderater integrerar inn i samfunnet og angande stand ut av gøtten og lekkar støyner etter Israelitton, tar slapp av bygge hver allt vad ska vi vet att du är två största jag ser här motmælsgången här och hiva i støynar efter akkurat folk vad ska jag tror landsforvuster
Vi det var ekvilja ringan elgrunda akkurat hesa familj hatt hus her, annakvar folk evgangsfolk, onkur moderat, var skra tilfar öll, skrubbi av til. Det er det som man gjør hvis man i ordan. Hvis man i ordan, så gjør man det. Hvor i ordan i det? Hvor i ordan i det? Helt oalmyndliga favor. USA finner jo en ordentlig forsetta fra Guds hånd. En mann som hever ryggrad og nosser er flytta amerikanske sendestående ur Tel Aviv til Jerusalem, bare varskvært, tekket av livet. Hette høvestavren, hette vi skulle være gjørst nå 25 år, nå det tøye på. Han nosser, Gud var sikten i hans nosser, og hans hødd, og alt høyla. Hans rygg, hans hjärsta, innast luttast. Man god frelsa han òsne. Det er ikke spett jo hva du heldur. Kanst halt hva du vilt. Og vi tar ikke en gang en lagmann som tar affæra vi egnar ikke og egnar meningen til en provita-fund. Når han vil ta seg av bort fra tog av sodomitta-devlun. Sodomitta-heksun og devlun og asenun. Det løser ikke der. Du misser undertøkende falskjennom. Hva skal du ikke verder undertøkende falskjennom? Lag meg over. Hvis du ikke hever til negne meninger, så er du ikke verder neka som helst. Du er ikke verder å si det her. Jeg har anker respekt for det her. Jeg får ikke gjøre det neka, men altså respekten, hun vær høyast alt bedre enn så underfarne lagmann. Hvordan det begynner vi, men hva skal det her? At han viser bare at du har en annor nissa. En annor nissa. Nissa at han har nissu, at han har nissu, at han har nissu. Jeg har vært til politikere for det. Det er ikke verder. Ikke inn i eia verder. Det er ikke en gang en mening som du standa for. Det trykker vi ikke på noe som helst. Ja, så trykker vi ikke på tekken. Om du så hadde for kjærsta meninger, men tror å være faster her, så var det her, så visste man hva det er, men man vet ikke hva nekkar er det. Det er alt flyter, alt er villig til å flyta seg. Hvis det løser seg, så flyter det seg. Jeg lager ikke fingrene i midtelen at det er pro-Israel og anti-Palestina. Palestina er slett til. Og at jødene burde slett ikke give heltene av Jerusalem, eller Gaza, eller Golan, eller neka som helst, som tar av vunnet i krutje. Og hver efter krutje tar vinner og neka, du skulle bare øye det. Flytta marsje her til, ja, titlo på okkom, vi vunnet det, kommer vi til å øye det. Og som å si, at løypen neka, og senderne, hva skal det komme tverre raketter, og så bygden her, på en hine med marsje, og i morgen, ja, hva skal vi splatta det? Splatta det og tekta, og så har vi det. Så har vi tidsi det og krutje. Tar lo på okkon. Det som løyper av det, og det som du er fyrir til å drepa, eller det som du er utgjørd til at tøyna, ja, du tøyna avleiparen. Så vant gjørst det. Du skjøyder ikke tøyna avleiparen i bøyne. Så han kan komme fyrir seg og komme og møre bresen atter 2 år 17 og prøve atter. Og du skjøyder han i høtte. Det er det som han har gjort med mordere. Andras Breivik, du hever da av band til hans skjeit nødje for folk. Og julemanna i 2011. Har ikke da? Det var det 2012. Jeg har rettelig godt minne. Jeg vet at det var julemanna. Og nødje for folk, det må ikke det være. Han skulle ikke være... Han er ikke oppebåret en rettarsøk. Han er oppebåret at... Her burde du lært det fra Saudi-Arabia. Klippene fra fingrar av, og sinde møyren, og viste alt, tidde alt opp, og viste alt av bandet. Vorska, det som skulden nekar, og jokkar er ikke funnet på hatta, at du vil støktur. Og så dripen, og så ikke gjerra av kristne gjør, du vil blekkar av blaman, og eten av heion. Og det kan du være vust, kvønda og trudja mannar, så var skiloi.
Och det onkel araber var så att Atlant araber lost ända pack. Man lukar mig om det fullt eller kvärde från och ska att touch man nej tog en kvinna ut i passion här. Jag finner det kvar där är. Och täckte där in här och skjuter ein atana ein och täckte på band och lät folk och lät oss så ha en ras här som folk kunde komma in och söka där. Här som det och ska så har vi en stat som skiljer i. En stat som väljer okkon. En stat som är värd att ge sig under. Hatta kanst du bara hvis du har en rättvisan stat. Du att folk är så korrupt och folk som kommer till vald är så korrupt att om det fick lov till det här så får det bara missbruka det. Det är för skott och prätgomän som är. Folk glatt veck. Och jag är den första som det är skottet. Jag som inte har gjort flow om bara sagt mina rättvisa meningar. Jag vet jag har rättvisa meningar. Jag vet jag har rätt meningar. Det var du ösne. Det var du ösne. Och jag har en halva jag mån. Och det är en gång, jag vill en gång kring samskav dig. Kalla färna för färna. Lorstenda för lorstenda. Devil för devil. Och hård för hård. Och ditt och datten. Allt höjla. Alla struperna. Jag vet vad det kvärt. Jag vet vad jag har rätt skall kalldöma. Det som kommer att hända i Västerhaven till är att vi tar att akkurat stjötner inte tar sig av som tänker någon så kommer bandar att röjsas och organiseras och vattnas till är långt att börja. Det är sin undergrunds det ska komma igång den men det kommer att komma. Mark my words. Några få alla trätt så det så bandar i Sverige, Danmark, England och Tyskland alla ställen. Jag får 100 man som tar där vita till vad ska att den här arabaren här nej tog alltså vad ska att fär för bo här klockan 2 och bombjata lost här bombjata hus här som det big var eller han var ska han gång här kvar för bo i skjutan och ta det för tjänst ta det kriminellt ta det egentligen mor tror att det är inte övervåldet som gör det så att vi då jag ber om att få en rättvisa övervåld som ger slukt och ger det rätt. Och här var lower ordinerare, lower skrivare. Och här kvar marsch gånger, alla vet att det var skvätt, lowen säger att det är just vad det är, så fast kulorna. Så fast du kulorna. Badnamensbrukare som är då dömde var skvätt, kulorna. Hans frau i Lorvug, kulorna. Kunde bara få vita vad de är. Angar respekt för någon av dem. Det är som inte du en gång du har så jäsa tingen det är cool. Det har någon håll i hatten. Det har gärna lite ut. Det är cool, det är håll i hatten. Det har håll i hatten. Nu vet jag har rättvisa stater som eller rättvisa övervåld som geras lukt. Jag sa nämligen på YouTube att Trump har kalla en rikve av senatoren och sheriffen och allt det här det var från som forskjellige staten och här som ringast ständigt till USA in. Tog att staten är som det imisker som stater så rätt öppnar allt pack kan komma in från Mexiko och allt det här. Och så är det kriminellt som är var inte kvärt. Så är det bara vi några månader så är det långt drip i omkran. Och så är det inte ordentligt vittjörst. Marta skulle drepast. En mäver som dreper en annan han öra dodja. Ta i kilo i. Och man sa allt det där fallet här till tacka av honom så hjärtaliga fyra. Att han tog stitlet här. Det trångte till ta var inte kilo i. Och de tacka för det, tacka av gode för att det äntligen att finns en fortsätta som älskar i landet och som för att få skil och ordan och jätter. Obama var snäga fortsätta. Obama skulle vara rättarsökter. Han skulle vara dömd för landasvik. Han skulle vara sett i fångsel och i tar ringaste sodomitta fångsel som akkurat och i här som han är han som stämmer i det här jöknen. Och så skulle jag släppa sig till här intill han blev help nej tidsen. Jag var trus sodomitton. Intill han var nästan dejer.
Og så skulle han være avhøtta over til skulle være filma. Og så skulle han være fløyen til land her som han fra. Han slett ikke amerikanere. Han er jeg mener ikke onkel afrikanske land. Han skulle fløyen her til og så bare droppe ut og skvatt nye ut der splatt og gjørmørsene. Og der skulle være filma. Så var det kanskje ille. Kjør vel. Hvor jeg sier til, ja, men det var du vel. Jeg har ikke alt tølene og alt det der, men det han var erska fortjent av Israel, og til Amerika ikke. Obama var satans av meg, som Satan planta i Kvitehusene. Og han samlet et seg muslimska bröderskapen här på runt om och bröt launar till främma för islam och till vansa för kristendomen tab allt kolvent i USA på 8 år han var här. Och sista månaden eller två ta samla en fond till att lägga för Israel kallt om Israel och få Israel dalt två hälften av Israel givet till palestinensare delarna. Och så gjorde han stora flyttingar. Jag menar allmäktiga pengar miljarder av kronor. Och han var han som stod som han och Kerry stod för just när atomavtalen med Iran att Iran skulle släppa att ha atomen under efterlite ditt och Iran har sagt att för att bergstjärnorna ayatollen här som tollet till ayatollen här och folk här allt dig i Ryssland, dig i Amerika. Är det säger? Det säger. Det bränner amerikansk flagg, bränner judisk flagg och man hör det säga Amerika, Iran. Och han stolar tog folk som gever av skattaborgarens penninge till sluka bjälkar som är till att hjälpa dem en gång. Han flotte miljarder av oss. Det är 100 miljarder kronor. Både Iran och ISIS och allt. Alltså han stod i tog. Och amerikanska herren tar han här i barstu mot ISIS och Lutzinder. Det var så fördras det att gå upp och låta att vapnen stanna efter. Tanks och vapen och allt. Och det kom från överst och hade att det skulle göra det. Det var tog att Obama ville bevapna. Han ville vapna. Fortjändan. Fullkomliga, alltså han är landat så i gång att tutjo förbannar över igen. Förbannar över Barack Obama. Einasta rätta i verja. Sätta han fångsel. Låt han bli nejtecknan av ringast så de mitten komma blåande skinkland ut. Vad ska så oj lättska ställna vet där. Och låt dem filma det och så choppa han sånt och ju watch. Pinna bara mellan bara kan jag en köttmällare. Och så för flickar vi till land där han var från och ströja nu vad skvätt. Han är ringaste forsett i Amerika när han ju haft. Han Satan som över. Förbannar vi Barack Obama. I Jesu namn. Amen. Ja. Bara så du vet vad det här var med. Nu brukte ju ordet djävul och fänne och helvetes. Jag bannes inte, tar jag säga det. Det som känner mig säger, ingen av dem kan säga att jag bannes. Men jag har en grund så här som jag vet att ja man hade helvetes, ja man hade fännar, ja man hade djävulsins, hade helvetes. Alltså ta sig helvetes så bannes det inte. Ta sig det att det att helvete och det helvete brukar att det från helvete ditten datten. Det är så som det ska skilja till. Och det är rätt bruk. Rätt bruk. Jesus brukte det så. Jesus check till dagligt säger helvetes lukar som bara han flank men han säger det ena för. Med tvärfyrer. Korasin ska vara för ner till helvetes. Och han säger i Matteus 3:20.
Vad jag tycker om skriftlärden och fariseeren, hycklaren, vers 15. Till att hit färdas som skägg och land för att göra en trosskifting, en proselyt. Och ta han gjordur, gera det han till ett tvåfalt mer i helvetes baden än det själver. Helvetes baden. Till det helvetes baden. Roland Vågdam till det helvetes baden. Till det tvåfalt helvetes baden. Du det tvåfalt helvetes baden. Det sitter i egen där. Du kan vänta om du får till helvete. Det var en höjtningen ut i lärarskolan som du måtte äntligen snacka i samband med att Israel äntligen skottet sådana futsen där i hötte. Jag sa att Arnan öppnade munnen. Det här hade en höjtningar. Jag såg det och i egen av falsk för ande på röjda mun. Det vill säga och i aravus. Hatter en höjtningar. Och så snackar vi en annan tryckvande man om det samma. Han säger, jag sa det ösne. Arnan öppnade munnen. Arnan säger ett år och säger att det här att han dövlar en höjtningar. Och att det är det som kringlar fast vi. Och vad ska vi ha ilt av mer, du orskar inte höra med förstärka säkert för det, lät så vera. Hygg angående att mer löven, du vill inte sakna över. Eller spett ju hur det mer. 13 folk, 1300, 13 000, 15 000, lika fort. Jag säger mina meningar, akkurat som det är, jag kan inte finger upp här för att lösa så bäst, lika som tycker jag lög med över. Axel V. Tycker jag lög med över. Jo, han är lög med över i förrjun, men jag angar respekt för honom. Hon är 9 för 0. Nossaläsor, hjärtaläsor, trumpor. Och en människa som helt vi och stolar. Och en människa som inte har nossor eller vilja till att vara emot fosterøying. Han är fyra fosterøying. Axel V är fyra fosterøying. Tog han en mordare. Drap av fostron är mors. Fra Jitnai er tutu. Fra Jitnai. Fra tog at hver celler kommer samman og ta dølse. Fra Jitnai. Guds ord tåsar om Jitna. God sier til at han er halga Jeremia og valgte han ut. Arna var Jidin Maulöve. Jeremia 8:5. Arne er mynda i til kvinnun kjente jeg til, og Arne tog komst fram ut ur Maulöven halga jeg til. Og innsette til en profet i fyrtjaunen. Arne tog komst fram. Arne tog komst fram ut Arne var føtter. Men han var i Maulöven. Så jeg god valgte han ut. Da jeg var 26 år, så ber jeg kvønt det i et halvt år at han skulle tog kom hjem, knela i sannsjen og ber god gjøre meg en kone og bøten. Han er så ikke gjør meg en kone. God ikke gjør meg en kone. Jeg har selv vært tverfyr til meg kone, og det er bare for henne å være bedre avgjørst. Kanskje god noen kone gjør meg. Lett så færre, så er vi noen finnes. Men en dag sier en rødt, en hørbær rødt, kom herfra. Bant som vi sier amen og røsten med, Arne, du vil trete vi kommer til å ta en sånn. Og da jeg var 22, så var jeg snavar fra Trunne frafallen, fikk man en islandska teis, som 17 visste jeg var en hårde og en heks. Ja, det visste hun seg å være. Det visste hun seg altså å være, en hårde og en heks, og en rævelig teis, og en utforhalde heks. Og hun ble på veien, ta jeg var 29 og et halvt, og julemanna. Og så mye av samvudsk hei i meg, var skrevet, nå var hun blitt på veien, og jeg visste at jeg fikk en son. God, jeg sagt av meg for 4 år siden. Og jeg sier da vi han hatt en son, og det ble omgang stedfest, hun får omgang de skannere, og ikke utan ta foster ved trudja viker, det var en så litt stoppor. Jeg sier da vi han hatt en son, god, jeg sagt av meg. Og da var det så. Og han ble fattur, ja, når jeg skulle si at vi gifte okken, i oktober, trodde man at han var blitt på veien, til soner skulle ha en familie. Og skilt med det er alltid gjørst, hvert som frafallen eller frelsen. Altså, så mye har vi finnet i hjertet, fra oppvaksen og fra tog som kjenner, hva det rett og rengt. Og så ble sonen født 16. april. Og da trodde man at jeg var blitt 30. Men så hoksa jeg om året til herren. Åren du blir 30, skal du øye. Skal du få en son.
Det vill säga att mena var kvinnan. Det står här. Arne mynda i kvinnan. Kjente jag det? Arne god mynda i bjärska i kvinnan. Så kjente jag han. Förra år Arne, han visste akkurat. Arne 30 som tatt en son. Arne 30. Och det hände. Och det var min dumhet. Det var inte Guds gåva. Han var så inte Guds gåva i röver, men han var. Men Gud visste det att jag för att bli herdaver och bytter och vänder från honom och allt det. Han sa det. Och att Kalle som han gav mig var för tungt och det kommer backa ut från det. Det var det som hände. Jag visste vad Gud ville. Kalle var bara så strävigt och orskade inte bära det. Och jag rann bara undan för sökte mig bara under och nekvann arbeid. Arbeid är bara nek för att dolma eller köva samvetskunnen. Ikke for han kona for fra meg, fallet ned og knæ, akkurat Jesus i alle min hjärsta. Og det kom akkurat bort ned ur himmelen, som en stavur lendja galven og rume, atmosfæren brøttest, og jeg følte en varme og en Guds nærvær, på en vei. Ja. Arne du vet som det en sån. Det är det som nu sier det är att foster, avfødt foster, ro. Kjent av gode. Og tid som drepa foster, altså, jeg leser ikke det, jeg bare tog ikke det her til debatten, til et avfødt bad. Hjertet börjar slå til det trudja viker, men her alt, her eier alt, det en person, at øyre vekser fram og blir en person. Leser ikke om man har downs, eller hva han har. Det er personer, av folk og mennesker, og de drepa det. Axel Johansen, V. Johansen, tog den helvetes mordare, og et satans apparat. Du kan vänta där om till ett helvetes bad, eller för att det är höjta håla helvete. Jag ankar respekt för det. Du nassaläser, rickläser, du är en drumpor. Vi tar ankar fortsätta för vi tar en fortsätta som tar att standa med i öratvise. Oansett för sig kvärt att hävda en mening, bultra nävan och borre och säger han. Lite anka hex. Reiva slicka jag hex. Säga så här 8 år. Psalm 133. Ja. Psalm 133 fra vers 13. Til du hever 8 måneder nøyro, du hever dekka med og i maurmøyner. Du hever dekka med, holdt med, dekka med, vi hans nær og i maurløyve. Fra til han var giten, så det er David som skriver etter her. Men først bad, jeg skapte av gode. Jeg et menneske som har veksa fram. Det blir ikke menneske til stund til andre inn. Nei, til fra gitt nei. Du dekka med og i maurløyve, ikke utenfor maurløyve, og i maurløyve. Og til koner som har tidsi fastutøk, og til kunne falle at det knø, du kunne be god en fyrirkjeving, og lova god til et angangjert atur, og at det skulle standa med ut. Annars det verdar helvetes døm, atlar samlar. Og heldet du vi fastutøk, så det ikke gos bad. Det er satans unge, og mordare. Vers 14. Jeg vil prysa til her til at jeg i øttalige og undersamlige gjørdur, undrunar verdir verktøyne, og til salmon void holdt vel. Mot tilfær var ikkje fjalt fyrir tær, ta jeg var gjørdur i London. God så han, ta var gjørdur i London. God ta jeg fragdøyde, sarst du. Og kynstrilige virskavur og hinnom lagst og parstun gjerrarinnar. Tunni eio sau mot tilfær, enn verandi eufullkommen merker fulltidjen, fullmøtavur. Og i tunne bauk var atler mine limer skriva her. Og i tunne bauk.
Nu finner man det av at det DNA til en strongur av information. God skapar allt, han skapar också DNA, han vet allt. Hette DNA i chat här, hette to. God du skatte. Alle mine limer var skriva ut i bok. Sars du? God til skrasetting himmelen. Man har telt han har en læra bok. Her som han har Lussens bok. Her som bytt navn stand skriva i. Nemlig Guds bad. Da var det, om du ikke varst det. Og vi mer lukka folk hva du heldur. Du halda hva du vil, og du kan skruppe av, slett ikke etter mer. Du vil ikke sagt navn. Som i avframhallene våre evneier. Avframhallene våre evneier. Da bør jeg ta fortsett ut med deg badne vaks, det blir større. Nå sier jeg der enn ta, tar vilja lautja for tog at om en kvinne engrada at den har badne i født, så kan du drepa det. Tid som fire fostertøkker. Jeg vil si at dere til. Jeg vil se og en opptøkker vi skanner her som du tar foster. Da kører tenker inn, og da har kraftige støvsugere som suger en armorflei av her, og man sa badne ta djeila i, og hjertet følger opp, ta for å duka dobbelt så tøyt. Jeg tar løyde foster, og man også har det. Og så det sørste som ikke kunne få utfast ut i høyne leie, det var høtte. Så var det innvendig tank, knust av høtte, og så fikk det høtte ut også. Axel V. Johansen, Obama, og han den her, så det mytiske heksen som ivetaler Axel ikke er ferdig av fond tja Provida. Og alle politikere som halda vi fostertøkko, og alle tid som halda vi fostertøkko. Under det kunne være sett i en stål, bundet nyer, og armene haler av det kunne, og hadde knust ved en større tank, eller en større skruvestykke. Så spør det bare spent. Hva skal hadde først bare? Det er øyet oppe på det. Det er helvetes pakk. Alt som det er. Kaldt blå i mordere. Og at drepa, og at haft et rattvist større som drep mordere, det er nemlig ikke vil mord. Det er rattvist. Det er rattvist. Er en tilstolar av slukken større. Bare simpelthen drippet det kun. Er en tilstolar av tog. Fullstendig annet. Mordar er alle drippner. Folk som vil herja okkom, hva skal her kjemla skip her, hva skal skjøtta bomba der bare på denne veien. Han kom 2 raketter og så bygden her, slatt alle bygdene. Han er en dømte badnamøsbrukare. Dømte for det. Ja, hva skal sette han her, kulen i høtte. Og så er frigjør i samfunnet. Så slipper folk ikke overhøver fra at det irriteres et eller annet vårt. Overhøver være frustreret om at vi ikke hadde kun. Hvordan større mordere og helvetes pakte det da. Og så er staten at takke seg av sånn her. Staten hever en her, staten hever en trutjar bøyelar at det dreper seg lort enda her. Ja, så vet du alt det. Gjerst du at her, så er det jeg revsing for hatta, og hva skal hatta måste du ikke gjøre, så er det grønser. Og så er rattvust endurgjald. Rattvust endurgjald, har jeg lagt med vår. Da er det vært i en lande. Det forstand at det slett ikke, det er skøyd borter av sjore. Eller hvert var fra, det sier det var fra Klaksvik, og Klaksvinkar skammast det ute. En helvetes armor du erst. Det er skøyd om seg ute. Men om du gjør det som er illt, om du gjør hatta som er illt, vær raddur. Til at han, hver måtteren, valgte ivervalden, ber ikke svøre til åndsje, hva blir svøre brukt til? Å drepa. Ber ikke svøre til åndsje, svøre det finnes fra gode. Til at hva? Jo, til at han er tjenere gods, hver måtteren, ivervalden, stateren. Og en hevnare, at uten av røye på han og gerilt, som i fangsel, annor høtte av, annor kulna utfartsjaknøtte,
Det det som må gerast. Og at vi færre kommer her til. Det kommer her til. At det er rettvise. Jesus Kristus kommer. Og det stender om han at han kommer røyende en heste og blau holdt opp til bakslene. Og han er en skittje om landsunar og hun drøpt i blaue. Det er ikke hans blau, han kommer som en løve, han kommer til å tøyne antikristet, og at han er herre. Vi bjersløkene som kommer. Her kommer veldig ærte at dodja til Jesus som natur. Han kommer midt nyer og et atomkrutsk. Og et atomkrutsk som må hente. Som må hente. Og vi vinner. Vi kristne vinner. Og vi kommer arva hjørna. Og vi godlig, det skriver Daniel om, vi godsfalt, vi kommer ruse opp og teka vi måttene. Teka vi stjøtnene. Da skal det minnes til du, Aksel, at du ikke har nosser, eller rygg, eller høyle, eller hjerte, eller neka som helst. Ikke en gang til å fære en provitafond. Ta skip i mannen til å sette det, til å sette køyre i en stål, halve armene av der, køyre høtt i en skruvstikk, og brøta dem, og blekka det i skrell. Det er gjørst. Så vidt det til.